Sånn her ser man ut når man skal svømme opp. Sånn. Nei, sånn her ser man ut. Det sånn. Ja. Ultrøyd har det. Det er så bra, ja. På estisk TV, på TV, ser du tvil og forstår deg godt. Slapp du, gutta. Føles det bra? Føles dritbra. Jørgen og Pringles. Fint vær. Bibliotek. Skal du det? Hey, brother! Fint! Ja, du, det høres kjempemessig ut. Hvordan setter dere